Velkommen til Lindalandet og den nye traktoren, en Volvo BM 2250. I dag skal jeg egentlig bare bli litt kjent med Volvoen. Jeg sitter her med instruksjonsboka. Så skal jeg gå gjennom spaker, knapper og hva som faktisk virker, og det som gjør, og det som ikke gjør det. Så da tenker jeg vi går i gang med å se på litt knapper, og jeg må bruke instruksjonsboken. Og her har vi en manual. Og da får vi se. Da har jeg funnet fram brukermanualen med instrumenter og betjeningsorganer, står det. Og da står det først at en er en advarselblink, og den har ikke jeg. Det er bare en... Den kan sikkert sitte der, tenker jeg. Og så er nummer 2 kontakt for nedblending, blinklys og on. Og det er den spaken her. Da har vi tute der, og så har vi fjernlys opp og nærlys ned, og så har vi blinklys. Så har vi blinklys. Og de virker, tror jeg. Vi kan prøve. Da er det blinklys til venstre. Der. Og så er det blinklys til høyre. Der. Og så har vi fjernlys der, tror jeg. Og nærlys der. Og hornet, ja, det virker ikke. Og så var det nummer 3. Skal vi se. Det er kombinasjonsinstrument. Det er ikke så lett å se, for det er... Den. Og det ble rar filming. Skal vi se om vi kan få det bedre. Jeg gjør ikke det, altså. Jeg kan gjøre sånn. Jeg tenker det går å se noe. Ja, det er tankmåler der. Og så er det noe... Jeg vet ikke, kjøling kanskje, som lyser hvis det blir varmt. Og så har vi blinklyslamper der. Og jeg vet ikke om dette her kanskje er oljetrykk som lyser hvis det er noe galt. Nå lyser den fordi tenningen står på. Og det er batterilampe. Så da er vi ferdig med den. Og her er da traktometeret. Og da er et timeantall der, 2654 timer og et ett-tall. Og så går den opp til 30 der, ja. Det holder for meg. Og det var det som var 2 instrumenter. Det. Og så skal vi ta de knappene der. Da har vi den som skal være kontrolllampe for parkeringsbrems eller håndbrek. Og der kunne det vært en knapp. Eller en lampe er ikke det å si om disse her, for det er ingen knapper. Men den der er det ingenting. Det er en kontroll. Nei, det er en plass for en kontrolllampe. Jeg kunne jo bare satt inn en. Og der er kontrolllampe for luftfilteret. Og den håper jeg ikke trenger å lyse. Den heller. Og her har vi håndgassen. Så hvis jeg tar den, så skal gasspedalen bevege seg.
Og det jo artig det. Men jeg liker nå å bruke pedal, jeg. Nå skal jeg skru av tenningen, for det. Jeg trenger jo batteri en annen dag. Og så har vi jo bremsepedalen her. Sitter lett. Tilgjengelig, som i de fleste andre traktorer vi har. Og den har jo en sånn selvfølgelig typisk funksjon, så vi kan bremse med bare venstrehjulet, eller bare høyrehjulet, for å hjelpe oss å styre, eller bruke begge. Og det går fint. Så glemte jeg et par knapper her da, eller instrumentet, altså her kunne det sitte en klokke, men det gjør det ikke. Og her kunne det sitte noe annet sikkert, men det gjør det heller ikke. Den knappen, den tror jeg bare står der her. Den til arbeidsbelysningen oppe under taket. Skal vi se om den virker? Da tror jeg må ha på lyset først. Og så tror jeg den skal virke. Nå ser ikke jeg det foreløpig, men jeg håper dere kan se om den. Dere ser jo hvor jeg peker, men den, eller den, lyser, eller begge to. Så skal jeg se på det etterpå. Men nå tror jeg, dette jo fjernlys og nærlys. Det var kanskje omvendt da, at det nærlys, og at det nærlys opp og fjernlys ned. Det ser ikke jeg, for jeg sitter inni. Men det skjer noe med den lampen der da. Nå slukket den. Nå lyser den. Så da går jeg ut ifra at når den lyser, så lyser den. Og den også. Vil jeg tro. Nå skrur vi av igjen. I håp om at det har sett noe bak deg. Eller foran da, som det heter. Og så har vi da det som i manualen, vi ser her, nummer 10. Det den der. Og den kaller de for lyngir. Og det har jeg ikke funnet ut hva fordi høyserie og lavserie, det kommer vi tilbake til, men det har jeg her. Så hva lyngir nei, det jeg ikke sikker på. Eller, jeg vet ikke, men det tror jeg vi finner ut etter hvert. Og så har vi en stopp-knapp her, eller mer enn dra den ut så stoppet motoren. Men den går jo ikke nå, så da kan jeg jo ikke bruke den. Og så det nummer 12, som da lyset. Og så har vi nummer... Ja, hva det? Ja, det lyset bak det, tror jeg. Arbeidslyset bak. Det står kontakt arbeidsbelysning. Men jeg tror det tilbake, altså. Ganske sikker på det. Og så har vi kontakt til vindusviskeren. Skal vi se om den virker når tenningen står på. Det jo artig da. Hvis den fungerer, for det vi ikke vant til. Skal vi se da, var det den? Ja, visst virker den. Den hadde jeg glemt å teste. Og det gjorde vi nå. Og det var gøy. Og ved siden av den, så har vi spylein. Det spylevæske også her. Det var jo også gøy. Men den skal jeg ikke prøve nå, fordi klarer ikke se at jeg har behov for den. Men kanskje en annen gang. Og så har vi sigarettene. Men den jo ikke der. Og det gjør ingenting, for jeg gjør ikke tobakk. Og her det askebegger. Og det har jeg jo heller ikke bruk for lenger. Jeg røkte jo før, men det lenge siden det. Og så har vi varmeapparat.
det virker ikke, og det altså det viften, og det varmen, men dette virker ikke. Og det visste jeg når vi kjøpte traktoren, så det ingen overraskelse. Men jeg tenker at vi kan skifte den viften, eller motoren, så vil den gå i gang. Det regner jeg med. Skal vi se hva disse to kråkene der gjør. Hun sitter vakt, hun. Det Ada. Og Elsa, hun der. Ada pleier å sitte der når vi nede i skogen. For hun vil ikke være der hvor vi hogger øy. Men hun vil sitte her og høre etter og se når vi kommer hjem. Mens Elsa litt annerledes. Hun vil helst bare være hun. Og det hun jo, enten hun vil eller ikke. Hun nok langt ifra så stor av fysisk størrelse som hun tror inni sitt eget hode. Men der må hun på do, og det skal hun få være i fred. Vi går tilbake til traktoren. Så her det Volvo kaller... Hva det de kaller det igjen? Termostat. Termostat, du. Og 19. stakkontakt. Det har ikke jeg. 21. sikkerhetsståelse. Ja. Nei, dette det Volvo kaller termostat. Den sitter der. Der står det hva det for noe på et utenlandsk språk. Og den bare holder jeg inne. Så blir det varmt i dieselen, og så starter den lettere. Og så tror jeg vi har dekket det meste av det, av instrumentene. Der datt brukermanualen, på den trenger jeg nå. Og her tenningsnøkkelen. Den litt rar, den, synes jeg, for det vi et tak, da tenningen på. Hvis du ser der borte, så ser du et grønt lys der, da tenningen på. Og så sikringene her. Men det som med tenningslåsen, det at jeg skal vri den ett hakk til, som jeg ikke kan kjenne at jeg gjør. Og så skal jeg trykke på det de kaller termostat, eller gløding da, som jeg tror det men nøkkelen står ikke der seg selv, så jeg må sitte og holde den mens jeg trykker på knappen. Det går bra, det, for jeg har 2 hender. Men når den ferdig å gløde, ja da skal jeg vri den hele veien rundt, så traktoren starter. Og det gjør den veldig lett så langt. Og takk for det. Så nå tenningen av. Det nesten ingen bevegelser på nøkkelen i det hele tatt. Jeg vet ikke om det var sånn, eller om det noe som slitt. Men det fungerer. Da har vi tatt hele, vi har satt på en rattkule. Jeg vet ikke om jeg vil ha den der, men det der jeg satt den. Og så har vi kløtsjen der, og brems og gass var vi innom i stad. Og her nede sitter håndbreket, og det virker ikke. Og det visste vi også på forhånd. Men da skal vi se litt på spakene vi har inni her. Og da må jeg skifte plass, tror jeg, for å få filmet samtidig. Da må jeg bare flytte litt på ting. Prøver å gjøre det fra setet likevel, ja. Skal vi se, vi begynner med det her, som giringen. Ja, vi gir... Ja, hvordan blir det da? Det første, andre, tredje, fjerde, og så det femte, sjette, sjuende og åttende. Så da har vi 8 forover i lavgir, som lavgir på denne her fremover.
Og så det fri deg, og så det høye inn deg. Det har han ikke lyst til akkurat nå, men det skal han få slippe. Og så det revers deg, og så det tilbake i fri. Har ikke lyst til å drive med den når traktoren ikke går, men det var jo for å vise bare. Og det giringen. Man kan jo komme forover i hvert fall, og bakover. Så skal jeg se om jeg finner ut hva den. Jeg vet ikke hva den er. Jo, det vet jeg. Det ser jo på tegnene det. Det kraftuttaket det. Jeg har jo 2 bak der. Så da jeg vet ikke innstillingene på disse her, men dette jo av og på sikkert, og så det vel noe innstillinger mellom deg, vil jeg tro. Vi har jo 2 uttak bak, som jeg kan vise etterpå. Jeg begynner bakerst, så regner jeg med at dette dybdekontroll til for eksempel plogen, og så det en skilpadde og en hare igjen, og det vel noe som går fort, og noe som går sakte. Jeg vet ikke om det da trekkstengene, fordi hvis jeg går hit, så det jammen en skilpadde og en harepus der også. Så og denne spaken ser ut til å være noe som låser noe annet. Man kan sikkert låse trekkstengene, kanskje. Jeg vet ikke. Men denne her mener jeg trekkstenger, og denne her vet jeg ikke hva men det finner jeg ut. Men hvorfor det en harepus og en skilpadde der, det vet jeg ikke. Men vi kan se instruksjonsboken. Har jeg funnet instruksjonsboken her, og der står det at den spaken der, den innerste, det skal være betjeningshåndtak for dobbeltvikende ventil for ytre hydraulikk. Og da jo det sikkert de slangene bak der, for der har vi 3 hydraulikkuttak, eller slange, eller hva du vil kalle det. Jeg vet ikke, jeg ikke så vant til så mye high-tech. Og her betjeningshåndtak for enkeltvirkende hydraulikk, så vi det håndtaket der, som da trekkstengene som jeg mistenkte. Og så skulle man finne ut av hva det der, men altså det jo dybdekontroll og harepus og kanin. Og så har vi, det står jo flere forklaringer her, men det finner vi ut av etter hvert, som vi kjører. Men den, det står noe der om den, som jeg sikker på en dybdekontroll. Og da, den skilpadden og harepusen der, det hastighet på trekkstengene, det da. Med håndtaket påvirkes løftehastighetsventilen ved kjøring med innkoblet trekkraftregulering. Den kan innstilles trinnløst for ønsket løftehastighet. Akkurat. Det sa meg ingenting, men det greit det. Jeg finner ut når vi kjører. Og den kjekk, vet du. Hvor den? Nummer 13 der. Den sitter litt der, den. Der sitter den. Og den slipper ned til trekkokeren bak der. Så jeg kan henge på hengeren vår, som dere ikke har sett enda, for den står der.
tror det er bra. Jeg tror vi har dekket det meste inni her. For den som måtte være interessert. Her er det masse innstillinger på setet her. Men det er ingen av de som virker på dette setet. Eller så er det jeg som ikke forstår. Og det er veldig mulig. Da har vi dekket det meste av det som er inne i traktoren. Ja, det var dagens gjennomgang av Volvoen, som akkurat for noen dager siden kom hit. Som vi skal da bli kjent med fremover. I dag tror jeg faktisk det er meningen at det kommer kjettinger til den. Og det blir nyttig, for da får vi brukt den til det vi skal bruke den til. Brøyting blant annet. Så det ser vi frem til. Nå er det jo Posten, eller Bring som den delen heter, som kommer med dette. Og de har enda til gode å levere på riktig adresse. Så kanskje i dag vil være første gang siden de lagde Bring. Det tviler jeg på, fordi Posten er ikke det Posten en gang var. Men det er en helt annen sak. Vi får nok være ferdig for i dag, fordi vi er ferdig å gå gjennom traktoren. Hvis det er noen som har noe å komme med i forhold til hva jeg har vist her, eller sagt i denne videoen som er feil, eller som jeg har misforstått, så blir jeg glad for om dere kan legge en kommentar på det i kommentarfeltet. Hvis dere har lyst til å se hvordan det så ut når traktoren kom hit, så legger jeg en video om det her. Og på denne siden, der legger jeg en oppskriftsvideo, eller en video på hvordan Linda lager sine glutenfrie pizzaer, som jeg absolutt vil anbefale å prøve, for den er utrolig god. Og i dag er det fredag, og fredager, det er pizzadag hos oss her på Lindalandet. Takk for at dere så på, og takk til alle som abonnerer på vår kanal. Vi håper vi leverer noe dere synes er hyggelig å se på. Og snart skal vi ut og hogge ved og plank. Vi skal ikke hogge plank, men vi skal nå hogge trær som skal bli til plank. Men først og fremst ved. Og det starter om en uke eller to, tror jeg er planen. Men det får jeg nok se om av Linda på et annet tidspunkt, vil jeg tro. Nå fryser jeg fett, så nå skal jeg ha en varm kaffe. Så takk for i dag.